don't go a day without you. I know I said I'd never, ever, ever sing. And you said I will always be your favorite. And when you're down, you cry to someone else. And when I'm down, I cry by myself.
kan storsalen falle til ro. Det fortsatt lov til å finne plassene sine hans for de som kommer. Ja, velkommen alle sammen. I kveld så går startskuddet altså for kvinneuka her på Samfunnet. Og vi har masse programmet i uka som kommer. Vi har kvinnekviss, vi har jo selvfølgelig kvelden i dag. Vi har søndagsfilm Volver. På 8. mars har vi foredrag Feminisme for fremtiden. Vi har onsdagsdebatt Er Norge et patriarkat? Fredagen og lørdagen har vi kvinneaften på Samfunnet, og søndagen har vi filmvisning Lawrence Anyways. Dagens tema, det slekter på Simone de Beauvoirs berømte beskrivelse av kvinnen som det andre kjønn. I forskning, helse, lønn, media og utenfor så er det tegn på at utviklingen har skjedd med utgangspunkt i menn. Om det så er skapene hjemme på kjøkkenet ditt som ikke er designet sånn at en gjennomsnittlig kvinne kan rekke opp øverst, eller om det er i fotballen hvor man ser at målene er lagd med dimensjoner for menn. Som vanlig så skal dere altså slippe å høre på meg snakke masse om dette her, og vi har med oss to dyktige innledere på tema. Disse skal vi straks bli bedre kjent med, men før det har vi litt annet, så jeg tenker vi starter med å si velkommen til samfunnsmøtet hvis kvinnen var standard. Mitt navn Fredrik Akere, og jeg kveldens møteleder. Og mitt navn Hilde Dorm Haug, og jeg kveldens referent. Styret har følgende forslag til dagsorden. Punkt 1, møte satt. Punkt 2, godkjenning av dagsorden. Punkt 3, styreinformerer. Punkt 4, politisk femminutt. Punkt 5, innledning ved Ida Eliassen Kokker. Punkt 6, innledning ved Kristine Bjørtnes. Punkt 7, digitalt kunstnerisk innslag ved Candice. Punkt 8, pause. Punkt 9, sofaprat med spørsmål fra salen. Punkt 10, behandling av resolusjonsforslag. Punkt 11, eventuelt. Punkt 12, kritikk av møte. Og punkt 13, møte hevet. Merk her at det to endringer fra dagsorden som ble publisert tidligere i uken. Det altså det som tidligere var punkt 7, innledning ved Tayeb Abbasi, nå fjernet. Dette grunnet sykdom. I tillegg så nå punkt 7 blitt endret fra kunstnerisk innslag ved Candice til digitalt kunstnerisk innslag ved Candice. Dette også grunnet sykdom. Så finnes det noen innvendinger mot dagsorden slik den står her? Slik synes ikke, da ber jeg storsalen godkjenne dette ved akklamasjon. Tusen takk. Videre så vil styret gjerne informere om hva som har blitt gjort siden storsalen fattet et vedtak om resolusjonsvedtak forrige lørdag om situasjonen i Ukraina og Russland. Jeg informerer om at de 15 000 kronene fra vårt kampfond nå overført til Røde Kors, og i tillegg så har vi informert media og presse om resolusjonsforslaget. Takk. Har også blitt sak, altså. Så det gikk også videre. Neste punkt da politisk femminutt. Her kan man komme opp på talerstolen og fortelle om et eller annet man har på hjertet. Det kan være noe du lurer på, det kan være et spørsmål. Det veldig åpent egentlig, og det trenger ikke nødvendigvis heller være relevant for dagens tema. Lav terskel, trenger ikke forhåndsplanlagt, og hvis du kommer løs, får du også en pin. Så her mange gode grunner til å komme. Men det her noen ytringer, så kan man komme til talerstolen. Jeg ser ingen som spurter, så da tenker jeg vi går videre til første innledning for i kveld. Vår første innleder grunnlegger og sjefsredaktør for magasinet Altså, som har fokus på kjønnsfordeling i media, kvinners perspektiv og interseksjonalitet. Ta godt imot Ida Eliassen Kokker. Kom litt brått på meg. Jeg tenkte den punkten der skulle ta litt mer tid. Jeg bare satt der og koset meg. Ja, artig. Jeg har ikke vært her siden jeg var 17 år, tror jeg. Jeg har ikke studert i Trondheim, dessverre bare vokst opp her. Og sist jeg var her, så måtte jeg reddes ut herfra av en mann. Fordi jeg ble liksom sittende fast under folkemengden. På en konsert. Det var veldig skummelt. Så bra at menn er sterkere enn meg noen ganger. Veldig hyggelig å bli invitert hit og snakke om så spennende ting. Det ble jo nevnt litt at jeg kommer fra magasinet Altså. Og
et naturlig, en naturlig innfallsvinkel for meg da vil bli å se på media og kjønnsfordeling der. Det er ikke alle som er så bevisst på det, hvor vi får informasjonen vår fra, eller hvem det er som får lov å, på en måte får lov å vite ting. Men det er altså sånn at en undersøkelse som ble gjort i fjor av det heter Global Media Monitor Project. De fant ut at bare 29% av ekspertkildene i Norge er kvinner da. Det er en ganske liten andel når du tenker på helheten av eksperter som står frem i alle typer medier i Norge da. Og i tillegg til det så er det omtrent samme tall, men 31% av ansvarlige redaktører i Norge som er kvinner, ifølge redaktørforeningen i fjor. Og det som skjer da, er jo at vi får, altså det påvirker hvordan historien blir fortalt, og hvem som får definere dem, og hvilke i det hele tatt som blir fortalt. Så derfor så vil vi altså da prøve å jevne ut de her forskjellene for å påvirke og bidra til at kvinners synsvinkel får lov å være med i større grad og definere en felles sannhet som vi alle har. Men det krever masse ekstra arbeid, og det vet også Sunniva som jobber med å sette opp det her, at man må mase mye mer på kvinnelige eksperter. Først så må man lete seg mye mer frem til dem, fordi at de er ikke de som er kjent og brukt i media fra før i like stor grad. Og så må man mase på dem og prøve å hjelpe dem, oppfordre dem og stimulere dem til å være med og stille opp. Fordi de refererer ofte til mannlige kollegaer som de mener er flinkere enn dem. Og det har jeg hørt veldig mange ganger i media i ulike redaksjoner. Og jeg vet at det jobbes mye med det. Men det må vi bare fortsette med og legge masse arbeid i. Og det er mange og komplekse og sammensatte grunner til at det er sånn. Jeg jobbet som freelancejournalist før jeg begynte med Altså, fra 2015 til 2018 cirka. Og da merket jeg at jeg ikke fikk lov å lage de viktigste sakene som jeg synes var mest interessant. For eksempel om jobbsøkere som er gravid, om de burde fortelle om det i søknad og intervju. Det er jo på papiret har man jo svar på det, men i virkeligheten, når du står der og føler deg slem, fordi du ikke har lyst til å si til den potensielle arbeidsgiveren at du er gravid, men du skjønner jo at du ikke får jobben hvis du sier det. Det var en sak som jeg ville skrive, og jeg pitchet inn saker om samiske kvinner og deres spesielle livsstil i dag, ting som kunne være annerledes for dem. Jeg pitchet inn saker om emosjonelt arbeid og det tredje skiftet, giftstoffer i bind og tamponger. Jeg ville skrive om sex. Alt dette fikk jeg beskjed om at det ikke var interessant. Det var bare en redaktør som trodde på de sakene, og hun jobber med meg i dag som redaksjonssjef. Så lager vi de sakene. Og jeg tenker kanskje nå at alt det her og den bakgrunnen eller den virkeligheten vi lever i med veldig få kvinnelige eksperter og ikke det at det finnes få kvinnelige eksperter, men det er jo altså i media som vises og løftes frem. Da. Og det her med at redaktørene også stort sett er menn. Jeg lurer på om det har vært med å gjøre at jeg har følt at jeg ikke hadde noen rett til å mene noe offentlig. At mine meninger ikke var noe viktig, og at jeg kunne mulig ha noe nytt å komme med, som gjorde at jeg ikke turte å skrive kronikker eller mene noen ting eller være med i debatter. For jeg hadde ikke vært med en eneste debatt, hverken på en sånn her måte, eller på TV eller i media, før jeg var på Dagsnytt 18 i 2019. Da var det live TV første gangen. Og siden da så har jeg blitt veldig bekvem med sånne ting, og har virkelig, virkelig begynt å like det. Men det har vært en gradvis prosess. Det begynte med at jeg skrev en kronikk om noe som var ganske lite kontroversielt, der jeg snakket om at
dagens arbeidsliv er designet for 50-tallsmannen egentlig. At det, når vi nå skal ha barn og begge skal jobbe, så går det rett og slett til helvete hvis vi skal fortsette med samme system. Og det var sånn fin og interessant ting å skrive som gikk greit, men så begynte jeg å skrive om Trond Giske. Eller jeg skrev om at, at han ikke ble felt av media, men, men av seg selv og Arbeiderpartiet. Da, at det ikke handlet om at media hadde håndtert MeToo-feil. For det var noen som prøvde å si det. Det var en journalistkonferanse som skulle ha han til å være med og diskutere og definere hvordan media hadde håndtert MeToo. Så da ble det litt, litt baluba, og så... Og så gikk jeg litt lenger og begynte å forsvare svenske Cissi Wallin, som hadde outa en som hun mente hadde voldtatt hun, og oppgitt navnet hennes, og da blitt dømt for ærekrenkelser i Sverige, som litt annerledes enn i Norge. Men jeg faktisk gikk ut og var på Dagsnytt 18 og forsvart hun, da, mente at hun burde ha rett til det, og det var jo veldig kontroversielt. Jeg har en venninne som er professor i JUS, som ringte meg og sa, du har god radiostemme, men hun hadde mye bedre argumenter. Så jeg får bryne meg, og det er veldig, veldig artig og spennende. Og etter det så skrev jeg også en kronikk om voldtekt i Norge og statistikken der, som er nedslående, og den kronikken hadde titelen «Vi er fritt vilt», så det gikk jo heller ikke helt rolig for seg på Facebook-siden til Kjetil Rollnes, som for øvrig nekta å møte meg for en kaffe etterpå. Ja, så nå får jeg jo jevnlig henvendelse om å mene ting, og synes det er artig, og da sier jeg alltid ja. For det om jeg har sagt nei til sånt før, så sier jeg bare ja først, og så gjør jeg researchen før jeg møter opp. Det går alltid bra. Skal bare si... ok, det er så strengt. Ja, det er visst veldig strengt. Men vi har jo, er det fortsatt så strengt etter at vi mistet den andre? Det er ikke så strengt lenger. Nei, Sunniva sier sånn. Ok. En siste kamp jeg har tatt opp, i, spesielt innenfor mediemeningssirklene, er det her med at Vær varsom-plakaten har et problem i forhold til voldtektsforbrytere, og vi valgte å gå imot Redaktørforeningen og Vær varsom-plakaten og lage en sak om... en som fortalte at hun hadde blitt voldtatt av noen som hun ikke navnga eller identifisert på noe vis. Da valgte vi å ikke kontakte personen av hensyn til hun, til tross for at de her mente at man burde alltid gjøre det. Og det er et eksempel på at nye stemmer kan endre systemer fra innsida, og det tenker jeg at alle minoriteter og underrepresenterte grupper burde gjøre, burde ikke at de må gjøre jobben nødvendigvis, da, men det beste er om de kan komme inn i systemene på innsida av det som bør endres på. For det her var helt nytt for hele redaktørgjengen, da, at det skulle være noe problem å ringe en anklaget voldtektsmann. Så ja, jeg tenker det at man må gjøre sånne endringer, og og det kan være vanskelig, og det kan være skummelt. Jeg er jo ikke akkurat gode venner med alle i redaktørforeningen og alle de her som jeg kritiserer, så jeg må liksom tørre å ikke bli likt, da. Men med fare for å høres litt arrogant og selvopptatt ut, så liker jeg veldig godt et sitat fra Alexandria Ocasio-Cortez, som er at forandring krever mot. Det gjør det. Det er ikke alltid så artig. Takk. Jeg skulle vært ferdig for lenge siden. Tusen takk. Neste innleder er seniorrådgiver i medlemsorganisasjonen Sex og politikk. Hun skriver nå en fagbok om koronapandemiens konsekvenser for kvinners rettigheter. Ta godt imot Kristine Bjartnes. Hei, tusen takk. Jeg heter altså Kristine Bjartnes og jobber i sexpolitikk, men så har jeg også vært tidligere ISFIT-president, så jeg føler det er skikkelig, skikkelig stas å få komme tilbake til Storsalen, det må jeg bare si.
Jeg skriver, som sagt, og som ble nevnt, en bok om koronapandemiens konsekvenser for kvinners seksuelle rettigheter. Hvordan og hvorfor ble det slik at pandemien fikk så alvorlige konsekvenser for verdens kvinner, er problemstilling i boka. Den kommer til høsten, tidlig i høst, gis ut på universitetsforlaget. Inngangen for denne samtalen i dag har jo vært Simone de Beauvoir, det annet kjønn. Så jeg tenkte, jeg tok også med et sitat fra Simone de Beauvoir, som jeg også åpner boka med. Glem aldri at en politisk, økonomisk eller religiøs krise vil være nok til å så tvil om kvinners rettigheter. Disse rettighetene kan aldri tas for gitt. Dere må være på vakt hele livet. Og det sitatet det har blitt brukt masse under pandemien, gått sin gang på sosiale medier og av statsledere og på konferanser. Og Beauvoir har jo helt rett. Hun kunne jo ha lagt til helsekrise på den lista, fordi vi har nå bevis på at covid-19 har vært en helsekrise som har sådd tvil om kvinners rettigheter. Den boka jeg skriver om, den handler da helt spesifikt om kvinners seksuelle rettigheter. Og jeg tenkte at før jeg går videre med å si litt om hva jeg har funnet i skrivearbeidet, så vil jeg si litt om hva seksuelle rettigheter er. Det er retten til seksuell helse og til å kunne bestemme over sin egen kropp og seksuell og identitet. Og seksuelle rettigheter kan sies å være en merkelapp på alle de menneskerettighetene som mennesker har, som ivaretar vår fysiske og mentale seksuelle helse. Og typiske temaer eller områder innenfor de seksuelle rettighetene er for eksempel abort, tilgang til prevensjonsmidler, helsehjelp og behandling for seksuelt overførbare infeksjoner, alt som har med svangerskap, fødsel og barsel å gjøre, retten til frihet fra vold, skadelige skikker, sånn som kjønnslemlestelse, barneekteskap, tvangsekteskap, retten til å ikke bli diskriminert på bakgrunn av seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk, retten til å få tilgang på seksualitetsundervisning. Det er egentlig alle de temaene som angår menneskers seksualitet og reproduksjon, da. Og dette er noen av de temaene som er mest kontroversielle internasjonalt når det gjelder kvinners rettigheter, og som møter mest motstand internasjonalt. Siden interseksjonalitet også skulle være litt sånn tema for dagens samtale, så tenkte jeg også at det kunne være verdt å si noe om seksuell rettferdighet, som er et begrep jeg synes er veldig godt, som handler om å belyse hvem det er som har muligheten til å kunne få oppfylt rettighetene sine. Hvilke deler av befolkningen det er som har tilgang, faktisk har tilgang til de seksuelle og reproduktive helsetjenestene, eller om det er barrierer, for eksempel om det er langt å kjøre, man må betale for den type helsetjenester. Og kvinnebevegelsen har jo ofte snakket om pro-choice, ikke sant, knyttet til abortspørsmål. Men hvem er det som i realiteten har mulighet til å kunne ta et valg? Så seksuell rettferdighet, det handler også om å anerkjenne at marginalisering og diskriminering også spiller inn på de seksuelle og reproduktive valgene og rettighetene. Så det var litt bakgrunn. Og så litt om funnene i boka. Og dette er jo da noen sånne overordnede tendenser globalt. Og det er, og dette er de fire områdene som dere ser i bold med kulepunkt. Det er de fire områdene jeg tar utgangspunkt i boka og har undersøkt. Det er at ytterligere 12 millioner kvinner, særlig da i lav- og mellominntektsland, som har ønsket å gå på prevensjonsmidler, har ikke fått tilgang til dem under pandemien. Og det resulterer jo da i en økning i uplanlagte og uønskede graviditeter. I Norge så har det vært omdisponert en del helsepersonell, særlig fra skolehelsetjenesten, som er en viktig sted for mange unge for prevensjonsmidler. Det kan ha medført at noen unge ikke har fått tilgang til de prevensjonsmidlene de ønsker seg, også i Norge. Abort, så har det vært globalt en økning i antallet utrygge aborter, farlige aborter.
Det kommer av at mange plasser har vært vanskeligere å få tilgang til trygg abort. Kommer litt tilbake til dette på. Og det har også vært innskrenkninger i abortloven under pandemien. Det er noen som har benyttet seg av anledningen, funnet mulighetsrom under pandemien til å innskrenke abortrettigheter, blant annet i Polen og i flere amerikanske stater, sånn som Texas. I Norge er det ingenting som tyder på at det har vært vanskeligere å få tatt en abort under pandemien. Når det gjelder svangerskap, fødsel og barseltjenester, også særlig lav- og mellominntektsland, så er det ganske stor økning i svangerskapsrelaterte dødsfall, og også spedbarnsdødelighet. Og over hele fjøla egentlig, så er det økning i fødselsdepresjon, også i Norge. Og jeg tror også at særlig i Norge så er det disse svangerskap, fødsel og barseltjenestene som er det som har fått mest oppmerksomhet og blitt mest kritisert under pandemien. At det har blitt forsømt. Når det gjelder vold mot kvinner, så er jo det et kjempeproblem globalt allerede. Men som er veldig vanskelig å finne statistikk og tall på, for det er så mye som ikke meldes fra om. Men det har vært en økning mot vold mot kvinner, partnervold, under pandemien, særlig blant de som allerede var mest sårbare og utsatt for vold. Og man har kalt vold mot kvinner under pandemien for en skyggepandemi. At der hvor pandemien og viruset herjet, der har volden fulgt etter pandemien som en skygge. Og nå skal jeg bare sjekke her så jeg får riktig tall, men Trondheim politidistrikt kom jo også med tall om vold mot, altså partnervold, var det da, i desember, om at partnervolden i Trøndelag politidistrikt hadde økt, altså rapporteringen på det hadde økt med 54% fra mars 2020 til desember 2020. Så også i Norge. Så tenkte jeg også å si litt om hvorfor det har skjedd. Og igjen, dette her er litt sånn overordnet når man ser verden under ett. Og jeg har trukket fram alle disse ulike eksemplene. Og så er det jo forskjellig fra land til land og fra region til region. Men dette er noen overordnede tendenser. Det er at klinikker og helsestasjoner har måttet holde stengt på grunn av at myndighetene smitteverntiltak eller fordi tjenester ikke har blitt regnet som essensielle. Abort for eksempel har i noen land, sånn som faktisk Tyskland, Romania også, blitt vurdert som en ikke-essensiell helsetjeneste. Dette til tross for at abort er jo veldig essensielt og tidssensitivt også. Så har det også vært redusert kapasitet i helsevesenet, og helsepersonell har blitt omdisponert til å gjøre koronarelatert arbeid. Det har de også i Norge, særlig i Oslo, og det er helsepersonell i Norge, det har vært da i skolehelsetjenesten og jordmødre. Og globalt også er det særlig jordmødre som har blitt omdisponert. Også portforbud har jo noen land hatt, også stengte grenser, som gjør at det har vært vanskelig å fysisk oppsøke helsetjenester eller å flykte fra en voldsutøver. Og for eksempel i land hvor det er veldig strenge abortlovgivning, eller restriktiv abortlovgivning, eller kanskje i den staten man bor, så er man kanskje vanligvis avhengig av å reise ut av landet eller ut av staten for å få kunne tatt en abort. Og i noen tilfeller nå så har jo ikke det vært mulig. Og så har det også mange plasser vært mangel på smittevernutstyr, som har gjort at det er vanskelig å holde tilbud åpent på en forsvarlig måte. Så har det også mange steder vært tomme prevensjonslagre, som følger av forsinkelser eller avbrudd i produksjon og frakt. For eksempel verdens største kondomprodusent, Carex, måtte holde stengt helt i begynnelsen av pandemien i litt over en uke, og det fikk kjempefølger for da videre. Det ble mangel rett og slett som følge av det. Så er det mange som har fryktet å bli smittet av covid-19 hvis de oppsøker helsehjelp, eller å overbelaste helsevesenet. Og så har det ikke blitt informert godt nok om hvilke tilbud som holdt åpent under pandemien, og det har også norske myndigheter blitt kritisert for, at helt på starten under nedstengningen så ble det ikke godt nok informert om at krisesenterne for eksempel holdt åpent. Og dette er til tross for at man vet veldig, veldig godt fra før at vold mot kvinner øker i kriser. Det er ikke noe nytt, men har i veldig mange tilfeller blitt glemt. Og så har også pandemien ført til økt arbeidsledighet, økte permitteringer, økt fattigdom i verden, som også gjør at det har oppstått økonomiske barrierer. Siste slide. Dette er sånn cirka konklusjonen på boka. At jeg mener at vi må utfordre den selvfølgeligheten
og naturligheten i hvilke prioriteringer det er som har blitt gjort under pandemien. Når ulike hensyn har blitt satt opp imot hverandre, hvilke hensyn er det som har måttet vike? Hva er det som har blitt valgt bort? Og at det som tilsynelatende så ut til å være effekter av en nedstengning, denne umiddelbare nedstengningen, kanskje egentlig er effekten av en nedprioritering av kvinners rettigheter over tid. Og at konsekvensene som pandemien har hatt for kvinners seksuelle rettigheter, det er heller ikke egentlig noe nytt eller noe særlig unikt for pandemien. Koronapandemien har fungert som et forstørrelsesglass, hvor vi ser at situasjonen har blitt verre for mange kvinner, men som også synliggjør at det står veldig, veldig dårlig til for mange kvinners seksuelle rettigheter, og at både penger og ressurser til denne type helsetjenester ofte uteblir. Så det var sånn veldig kort oppsummert funnene, og det jeg har jobbet med det siste året. Og så kan vi sikkert gå litt dypere inn i det i panelsamtalen. Men takk. Tusen takk. Da skal vi over til dette kunstneriske innslaget ved Candice. Så, da må vi kjøre. Ja, tusen takk for det. Da tenker jeg vi tar en pause. Altså, tusen takk til innlederne for fantastiske innledninger. Etter pausen så kommer vi til å komme tilbake hit. Har vi en sofaprat. Da er det mulig for dere å stille spørsmål også til innlederne. Så tenk også over om det er noe du har lyst til å spørre dem om. Vi tar en pause til 7:15, som klokka fungerer. Ja.
It seems like we like to be living dangerously. Our heart sings a temporary lie. It seems like
Tusen takk. Da vi tilbake igjen, altså, og så sofapraten klar. Nå det som sagt mulig å stille spørsmål selv også, og hvis du ønsker å skrive deg opp for å stille spørsmål, da går man til Julie, som sitter her borte. Det vanskelig å se henne, men hun sitter bak veggen der. Og da kommer hun til å skrive deg opp, og så blir du bare ropt opp, så går man opp, og så spør man om det man vil. Ja, det var ikke noe mer jeg tenkte å si enn det, så jeg tenker å si vær så god, Sunniva. Jo, takk. Og vi sitter jo her nå på samfunnsmøte om hvis kvinnen var standarden. Og dere nevnte jo begge to, men Simone de Beauvoir skrev i 1949 boka «Det annet kjønn». Og jeg har lyst til å bare lese opp et sitat fra den boka jeg også. Og hun skriver «Hun blir bestemt og får sitt særpreg i forhold til han, mann, men ikke han i forhold til henne». Hun er ikke vesentlig overfor det vesentlige. Han er subjektet, det absolutte. Hun er det andre. Og da lurer jeg på, innenfor deres fagfelt og det dere jobber med, hvordan er Simone de Beauvoir sitt utsagn om at kvinnen er det andre kjønn? Er det fortsatt relevant? Hvordan er det da? Jeg tenker at det er helt sant, det hun sa da, så lenge siden. Verden har jo blitt definert av menn, fordi vi andre var hjemme og født barn, ikke sant? Det er de som har hatt muligheten til å skrive ting, og gjøre ting og bestemme ting, og definere oss og skrive det meste i Bibelen og alle sånne ting, sånn at man har liksom bare, ja, så helt sånn der, sånn er det fortsatt, dessverre. Mm. Men nå, bare nå tror vi ikke lenger at det er sånn. Så da blir det litt vanskeligere å gjøre noe med. Ja, jeg tenker åpenbart også innenfor fagfeltet av kvinners helse og seksuelle rettigheter. Definitivt også satt på sidelinja. Absolutt. Og jeg tenker jo at de tallene og statistikken jeg viste frem i sted, bare om den ytterligere diskrimineringen og fraværet av seksuelle og reproduktive helsetjenester som har vært under pandemien, viser det ganske klart. Mm. Tenker jeg at det er jo 1949. Det er jo ganske mye positivt som har skjedd siden 1949 også. Vi tenker også innenfor de seksuelle og reproduktive rettighetene. I Norge, abortlovgivning, så p-pillen fylte 60 år i 2020. Så det er jo mye innenfor det feltet som, hvor det har vært progresjon og mange viktige seire, men vi er fortsatt så innmari langt fra mål. Og når abort for eksempel er jo blant de rettighetene som vi også i Norge må kjempe for igjen og igjen og igjen, så snart åpner seg et lite smutthull for å innskrenke det, så er det noen som finner åpningsrommet for det. Mm. Så mye bivirkninger, for eksempel, det er av prevensjonsmidler. Hvor mange som sliter med det. Så jeg tenker det er definitivt Simone de Beauvoirs sitat gjelder så absolutt i dag også. Mm. Ja, kan jeg bare tilføye? Ja, du kan jo si at det er fint at vi har hatt p-piller så lenge, men det er jo ganske sprøtt at vi fortsatt ikke har den for menn, fordi der bryr man seg jo om risikoen. Fordi hos oss så veier de jo risikoen mot fødsel, som er jævlig farlig, ikke sant? Mm. Men menn har jo ikke den risikoen for å bli utsatt for en fødsel. Nei. De tør ikke det her med ja, risiko for blodpropp og sånn. Ja, konsekvensen er å ikke gå på prevensjon for menn. Ingen. Ikke en graviditet. Nei. Nei. Så derfor så gidder de ikke å risikere noen ting. Mm. Og jeg tenker at Liv Marie Rønhovde kan gjøre seg klar for å stille spørsmål. Men så lurer jeg på, Ida, du sa jo litt at man tror kanskje nå til dags at det ikke er ja. Kvinnen som det annet kjønn og som ikke er på en måte så... Jeg har blitt opplært og oppdratt til at jeg er helt likestilt. Mm. Jeg har trodd at jeg var like viktig som guttene jeg vokste opp med. Men så ser jeg jo etter hvert som jeg blir voksen at det er mange ting som ikke er det samme. Spesielt på helse blir det jo ekstremt tydelig. Mm. Når vi har helseproblemer som egentlig er helt sinnssykt, så får vi bare beskjed om at det er veldig vanlig. Vi vet ikke hvorfor det er sånn, men det er veldig vanlig. Så du må bare sette inn en spiral, for eksempel. Da. For da kan det bli bedre. Mm. Men det er ikke sikkert man vil sette inn en spiral, for det er en del grunner til å ikke gjøre det også. Men hvorfor tror dere folk liksom sier at de blir lært opp til sånn, jo, vi er likestilte? Er det et intenst behov for at, ja. Eller ønske om at det skal være det? Eller? Kanskje det.
skal det liksom dekke over noe, eller? Jeg tror bare i mitt tilfelle så hadde ikke foreldrene mine opplevd at det var så store forskjeller, kanskje. De trodde at, eller de var en sånn generasjon som tenkte at nå har vi kommet dit som foreldre, vi mye bedre enn foreldrene våre, vi gjør det samme jobbene og alt det der og sånn, og så. Så sånn det bare. Så da sier vi det til ungene. Ja, jeg vet ikke helt hvorfor det blir sånn, men en sånn apropos til det var at jeg leste Norges, altså staten Norge sin rapportering til FNs kvinnekonvensjon. Der står det at Norge er et av de landene i verden hvor det er tryggest å føde. Og det er jo sant hvis du ser på antallet kvinner som dør i Norge i fødsel og i svangerskap i barsel. Men det var kjentes litt provoserende å lese den setningen nå under pandemien, når vi ser hva slags opprør som har funnet sted i Norge det siste året, fra bunadsgeriljaen og ikke minst barselopprøret nå, som vitner om at det står skikkelig dårlig til i norsk, særlig barselomsorg. Så jeg tror vi liksom lever på et sånt bilde av at jo, men vi er best i verden på kvinner og på likestilling, og sitter og sammenligner oss med andre, og så tenker vi at vi selv er best. Og jeg leste boka til Marte Eielsen om p-pillen, og som handler om at p-pillen feirer 60 år, som jeg sa i stad. Og i den så har hun noen gode poeng som handler om det der forskjellen på, eller avgjørelsen, vurderingen på hvor takknemlig skal man være for de rettighetene vi har oppnådd, og hvor mye sint og forbanna man skal være. Ja. Hun hadde gjort intervjuer da, med kvinner som var nå pensjonsalder, og som snakket om hva for en frigjøring p-pillen var. Og det å kunne ha sex uten å bli redd for å bli gravid, ha sex for nytelsens skyld, uten den bekymringen. Så var det gjort et intervju med en kvinne som var i slutten av 10-årene, og som sa, jeg gidder ikke å være takknemlig for det. Her sitter jeg med en kropp full av bivirkninger av p-piller. Det gidder ikke jeg å være takknemlig for. Som jeg synes var en sånn god avveining, eller en, viser et bilde på det. Jeg tenker at Liv kan få stille sitt spørsmål. Hallo, jeg heter Liv, og jeg medlem. Til vanlig så er jeg med i debattkomiteen her på huset, og du sa noe veldig interessant i den første innledningen om at det kan være litt vanskelig å få tak i damer, få damer til å uttale seg, komme på debatter, det har vi opplevd. Og i den forbindelse så lurer jeg på, hvilke råd har dere, sånn at man kan klare å få tak i de dyktige damene der ute, når hverken Google, kollegaer eller direkte henvendelser er til hjelp alltid? Du tenker at du har du funnet dem, men de sier nei, eller? En kombinasjon av at de sier nei, henviser til andre, kanskje ofte mannlige kollegaer, og at når det spørres etter anbefalinger fra folk i bedrifter eller politikere og så videre, så sier de ja, jeg kan komme med en anbefaling, og så slenger de inn tre menn i anbefalingen. Så jeg spør konkret etter kvinnelige kollegaer av deg, og da dukker det opp noen. Ja. Men hva bør vi gjøre? Jeg tenker det er veldig mange redaksjoner som har blitt skikkelig bevisst og flink på det, sånn som i de store i NRK for eksempel, så det går jo kanskje an å spørre dem om råd faktisk, på helt konkrete ting, om de har funnet eksperter som de kanskje har snakket med, men kanskje ikke fått frem på skjermen eller noe enda likevel. De har sikkert masse sånne lister hele tiden, tror jeg. Og så når du får dem på telefonen, så tenker jeg at det kanskje kan være litt lurt å så gi dem hele det bildet her, og fortelle dem statistikken, og fortelle at de er del av noe stort og viktig bilde, sånn at de er faktisk nødt til å si ja hvis de skal få en endring på ting. At det ikke bare handler om dem som enkeltperson, og at ingen dør, kan du si. Ingen dør hvis det går til helvete. Folk har glemt det om 4 dager. Hvis det blir verdens største skandale, så har de glemt det om 4 dager. Alt går jo over av alle sånne, hvis noen ser dum ut på TV, ingen som bryr seg om 4 dager. Men jeg sa nei første gang jeg ble spurt om å være på debatten. Det var før jeg startet altså, og ble spurt om å komme og snakke om Sofie Elise og Kristin Gjelsvik-konflikten, om liksom hvordan Sofie Elise fremstiller seg og skaper press og sånn, og da sa jeg bare sånn, nei, det er det. Og så husker jeg på at man skulle si ja, så sa jeg sånn, ja, nei, jeg kan jo sikkert det da, men jeg er ikke så veldig sint på Sofie Elise, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Og sånn, og da fikk jeg ikke være med. Så etter det har jeg alltid sagt ja. Takk.
Er det noe du har kjent på, Kristina, hvis du får sånne henvendelser? Ja, absolutt. Jeg sendte senest videre en journalist i går. Nei. Ja. Ja, men hvorfor? Nei, det fordi jeg tenker at sjefen vet best, liksom. Mm. Men jeg tenker at det å... Jeg tenker at mange kvinner kanskje har stått i situasjoner som har vært ekle og ubehagelige. Jeg tenker at de som har ansvar for, eller som tar den telefonen og ringer og spør om noen vil sitte i et panel eller bidra til en nyhetssak eller sånn, kanskje kan bidra til å gjøre det til en trygg opplevelse og så fortelle, sånn som du sier, fortelle hva er konteksten? Hva er det dette her skal bli til for noe? Hva er det vi ønsker å få ut av dette? Dele informasjon på forhånd som gjør at det kjennes trygt. Mm. Så tenker jeg at det gjelder for ikke bare for kvinner, men også for andre som kan være utsatt for diskriminering eller som har andre ubehagelige opplevelser fra tidligere som gjør at man kanskje ikke ønsker å stille i en sånn situasjon. At da har man også et ansvar for å gjøre det til et trygt rom for den som stiller. Jeg har veldig gode erfaringer med det også, at de prøver å legge til rette for at du får en balanse. Og for eksempel når de ba meg komme og snakke i Dagsnytt 18 med Gunnar Stavrum fra Nettavisen, som var skikkelig ufin og stygg og skrevet ting om oss når vi hadde suttet verdien på selskapet, som han mente var for høyt, så var de flinke og fikk inn en som kunne balansere det og være litt, sånn, litt positiv til meg, og snakke litt på min side samtidig, sånn at det ikke ble noe fælt, og det var en kjempegod opplevelse. Ja. Men jeg tenker det kan hende at sjefen din vet mer hvis sjefen er mer erfaren, men det kan også hende at du har en helt annen innfallsvinkel. Mm. Det har jeg sett at når jeg har kommet med ting som jeg har gått og tenkt på i lang tid, så har jeg skrevet noe om det, så er det sånn, oi, det har jeg ikke tenkt på den måten før. Mm. Jeg tok det ordet for høyere seksuell lavalder. Så det er jo ingen som synes at det er greit for en 50-åring av sex med en 16-åring, så hvorfor er det lov? Og da var det mange som var sånn, ja, det er ikke greit. Mm. Men det er ingen som har sagt det før, liksom. Men tror dere det kan handle litt om det også, at en ikke tror at sitt perspektiv eller sitt syn på ting er relevant nok? Jeg tror absolutt de fleste tenker på. Absolutt, ja. Det som skjedde i dette tilfellet her, da, var at sjefen faktisk sendte det tilbake til meg. Så det ble intervju om abortlovgivning i Latinamerika, som kommer til uka. Yes. Altså, magasinet som du er grunnlegger og redaktør i da, så skriver du at jeg tror innholdet i media blir farget av den, eller de som skriver, som du også sa i innledningen, og at verden har i stor grad vært på en måte farget av menn sitt perspektiv på. Og da har jeg blitt sett på som det objektive, og som på en måte den ekte sannhet, eller hva jeg skal kalle det. Men hvordan jobber det på en måte konkret for å snu dette og nyansere at det ikke bare er halvparten av befolkningen sitt syn på ting som er sann? Ja, vi har jo både skribenter, illustratører og fotografer og kunstnere som er en stor overvekt av kvinner. Og så legger vi bare veldig mye, bruker bare mye mer tid på det, å finne de kildene. Og de casene, de intervjuobjektene, som er en kvinne, da, sånn som vi bare rett og slett jobber til vi finner dem. Mm. Vi kan ha liksom, en sak med bare mannlige eksperter, så vi har veldig få mannlige eksperter, men vi har noen da. Det kan ikke være helt nasig. Mm. Men er det noe du, Kristina, for eksempel er bevisst som på en måte mottaker av media og aviser og sånne ting? Ja. Men jeg synes, og det vet jeg ikke fordi at jeg har begynt å jobbe mer med dette feltet de siste årene, men jeg synes jo nå at det er mye i mediene som omhandler kvinnehelse om dagen, og særlig dette med barsel, og jeg tenker det er jo mye positivt også som skjer, men det er jo kanskje nettopp fordi det har blitt etablert sånne plasser som Altså, da, for eksempel. Jeg tror faktisk at det har hjulpet litt, altså, at det har, at det er flere, at vi er ganske synlige innad i media. Ja. At det faktisk påvirker dem litt. Vi har jo holdt på siden 2019, men tallene mine var jo fra 2021, altså det her med 29% ekspertkilder. Ja.
Det er altfor lat. Mm. Mm. Og jeg har jo sett også at på en måte kvinner sine opplevelser og beskrivelser av ting, både i litteraturen og som blir sett på som ikke interessant, hvis det er liksom en beskrivelse av det kvinnelige sinn, så er på en måte, da blir ikke verdsatt på samme måte som hvis det er liksom Knausgård som beskriver Knausgård, ja. Sinne, for eksempel. Ja. Men hvordan skal man klare å gjøre liksom generelt den kvinnelige beskrivelsen og opplevelsen og de kvinnelige tankene på en måte verdifulle og relevante? Det handler bare om hvem som leser og ser og bestemmer, da. Mm. Det er jo verdifullt og relevant. Det er bare at det er flere mannlige redaktører som bestemmer hva som skal bli anmeldt og så videre. Ja. Tenker jeg, da. Mm. Jeg var på likestillingskonferansen på onsdag i Oslo, som Kultur- og likestillingsdepartementet og Bufdir arrangerer. Mm. Og temaet for likestillingskonferansen i år, det var MeToo 5 år etter. Og i det ene panelet der så satt Kamara Lundstad Joff, som er dramatiker på Nationaltheatret. Og de også snakket om disse enkeltfortellingene, og som tilsammen dannet MeToo-opprøret, da. Og at det var, når alle disse stemmene ble samlet, enten det var fra teaterbransjen eller fra andre, så fikk det jo en helt annen kraft. Og også når man så at okay, jeg er ikke alene. Men hun, Lundestad Joff, hun hadde noen interessante betraktninger om det med den enkelte kvinnen som står frem og forteller sin historie, enten om det er om trakassering og diskriminering på arbeidsplassen, eller et møte med helsevesen når man har en endometriose, eller en fæl fødselsopplevelse, så er man vanvittig sårbar, stiller seg laglig til for hugg når man deler den historien som en enkelt person. Og at det er mye ansvar også, å gi over på en enkelt person som allerede har stått i en sårbar situasjon. Mm. Men så er vi så avhengige av det. For at det finnes, det er så få fortellinger som finnes. Og det er for lite forskning. Mm. Særlig på kvinnehelse og på erfaringer, kvinners erfaringer. Både, ja, alle disse eksemplene jeg har sagt. Ja, endometriose er jo helt vilt at ikke det har vært kjent før de siste liksom, 2 årene. Er det mange her som vet hva det er? Endometriose? Rekk opp hånda. Sant? Nå vet alle hva det er. Jeg har hørt om det første gang for noen få år siden. Mm. Det er en helt sinnssyk sykdom som er helt vanvittig vanlig. At ikke man visste om det, at ikke man gjorde noe med det. Til og med Hadia Tajik har det, og har ikke sagt noe før nå på en måte. For hun har sikkert følt at liksom, det var veldig privat og sånne ting, vil jeg tro. Ja, og trodde at det er noe som er unormalt. Ja, sikkert ikke visst hvor vanlig det var heller, sant? Mm. Men det her med MeToo så er jo også et veldig godt eksempel på det. At, og det er jo den kampen som jeg har tatt opp innenfor redaktørforeningen, at det med at voldtektshistorien kan ikke fortelles. Mm. For det er ikke lov, ikke sant? Og da kommer man ikke så langt. Helse kan man alltid snakke om, men det er tungt nok. Det er vanskelig nok å stå frem om private ting. Men hvis du skal fortelle at du har blitt voldtatt, så må de ringe opp den personen som du mener har gjort det. Da. Mm. Og det er jo ikke særlig aktuelt for de fleste. Og da blir det ikke fortalt. Mm. Da skal du anonymiseres, du som kilde også. Ja. Og da tenker jeg, da legger du bare mer skam på hele greia igjen. Mm. I stedet for å gå riktig vei. Så der vil jeg rett og slett forandre hver var som plakaten. For det er masse historier som må fortelles. Ikke bare sånn som det har vært gjort gjennom MeToo. Mm. Så langt. Vi har fått inn et anonymt spørsmål som Julie skal ta og lese opp. Og så vil jeg bare minne på dere i salen om at det er bare å komme og skrive seg opp på tallister hvis du har noe du har lyst å stille og spørre panelet om. Gjerne kritiske spørsmål. Jeg tar i hvert fall dem. Jeg skal ikke si det, men jeg kan. Da kan du få stille spørsmålet, Julie. Ja. Hvordan tror dere verden hadde sett ut i dag om kvinner hadde vært idealet? Gjerne ut fra deres egne fagfelt, men også generelt. Hvilke muligheter tror dere at kvinner hadde hatt? Jeg tenker Egalias døtre er jo en bok som gjør det der, da. En roman
som fra 70-tallet, tror jeg. Mm. Som snur alt på hodet og gjør en sånn switch på alt med kjønn. Og svarer ganske godt på det. Det blir vel, jeg tror ikke jeg har lest den siden videregående eller sånt da, men det blir vel drit det også, tror jeg egentlig. Det blir ikke, eller jeg husker ikke helt hva som blir resultatet, men jeg tror ikke det er bra om liksom en av to skal være ideale. Det tror jeg ikke. Nødvendigvis. Jeg tenkte også på Egalias døtre faktisk i forberedelsen ja. Til samtalen i dag. Det er en bok som jeg anbefaler alle å lese, Spennende. Hvis dere ikke har gjort den da. Jeg pleier å gi den i gave når jeg i konfirmasjoner. God idé. Men kan du kanskje si litt om hva boka... Altså at det er en bok fra 70-tallet hvor kjønnsrollen er helt snudd på hodet. Og hvor det er et matriarkat da. Mm. Og... Alt er virkelig snudd på hodet, også språket. Ja. Det heter ikke menneske, det heter kvinneske. Ja, ikke det er familiens overhode. Det har ikke det er jo ikke kvinnen som er konen, det er mannen som er mone til den. Nettopp. Ja. Og så er det også, synes jeg, morsomt fordi det er mannen som må være hjemme og ta vare på barna. Det er han som er det svake kjønn. Og grunnen til det er fordi at han har kjønnsorganet sitt utenpå kroppen. Tenk noe så sårbart og svagt. Og det synes jeg er morsomt. Det er veldig morsomt. Og i dette samfunnet så lever de av fiske, tror jeg det er. Og det er bare kvinner som kan dykke og fiske, fordi at disse draktene er bare tilpasset kvinnens kropp. Så er det da en ung gutt som veldig gjerne drømmer om å bli sånn her dykker. Da. Og moren hans bare ler han i alle dager. Hvor skal du gjøre av penisen din i den drakta, liksom? Mm. Det går jo ikke. Ja, den er veldig, veldig morsom. Ja, utan å gå med PH. PH, ja. Penisholder. Mm. Den er veldig ubehagelig. Den er morsom. Ja, det var det jeg husker. Og apropos sånn, hvis man snur på ja. Kvinner og standarden. Ja. Mm. Ja. Men det har jo kanskje vært sånn, hvis en ser på feminismen før og nå, så var det kanskje før liksom i grove trekk at kvinner skal gjøre det samme som mannen, men at det nå heller, sånn som jeg opplever det, har begynt å gå til bare sånn, hvordan kan vi tilpasse ting til kvinners biologi, og ja, alt som er at i stedet for at det ikke skal være noe tilpassning, så er det mer fokus på det nå. Og jeg tenker sånn, hvordan hadde ting sett ut da, hvis det også hadde vært tatt hensyn til det, ikke bare vært tilpasset til det, men også tatt hensyn til kvinners biologi, som menstruasjonssyklus og arbeidsliv. Veldig annerledes, tenker jeg. Mm. Mm. Det, ja, virkelig. Det, jeg mener, jeg vet ikke om jeg skal siteres på det her, men jeg mener at heltidsjobb er ikke forenlig med å ha små barn. Altså. Det er helt umenneskelig. Jeg husker jeg gikk rundt med kanskje en toåring og prøvde å rekke barnehage, og så rekke buss til jobb og bare, nå får jeg hjerteinfarkt, nå får jeg hjerteinfarkt, liksom, og under 30, men følte liksom det, at jeg kom til å få det, for det var så stress. Jeg hadde nådd aldri opp på timelistene mine. Og, ja, og siden det har jeg ikke giddet å prøve å ha vanlig jobb en gang. Men har dere noen eksempel på hvordan ting i samfunnet er tilpasset av menn sin biologi? Ja. Sånn vi har snakket en del om på samfunnet om liksom, bare innetemperaturen i arbeidslokalet. Kvinner fryser som regel pittelitt der, for det er tilpasset av menn sin kroppstemperatur. Ja. Vi har det veldig varmt. Jeg har laget en eksempel. Ja. På kontoret vårt er det alltid kjempevarmt. Og folk kommenterer det nå, som varmt er så deilig det var her. Da. Ja, vi har ikke noen menn, så det var det, ja. det er skikkelig digg. Men også er det sånn der felles fyring i hele bygget og sånn, så det er ikke det at vi er så sløse med strøm og sånt, sånn. Det er bare... Jeg tror ikke det i hvert fall. Det er sånne radiatorer. Det er bra. Gammel greie. Opptatt av klima og miljø og spare strøm hjemme da. Men en ting som er litt artig, som er oppdaget nylig etter at jeg har begynt med vektløfting, ja. Er at det er faktisk veldig vanskelig for meg å løfte mer enn de kiloene jeg er på nå, fordi at hendene mine klarer ikke mer, fingrene mine klarer ikke å holde den vekta, og da kan man bruke handsker, men hvis jeg gjør det, så sa treneren min at da blir det enda mer vanskelig for meg å få handa rundt den stangen, for den er jo laget for større hender. Jeg har jo bitt små hender i forhold til de fleste vektløftere. Så jeg kan ikke bruke sånne handsker, så jeg får bare jævlig mye sånn træla og skikkelig vondt, og kommer ikke videre i liksom, hvor mye kroppen min egentlig kan løfte. Det er en ting som er ikke så viktig. Men du har jo sikkerhet i biler, for eksempel. Det er jo kanskje litt kjent nå, men de er jo laget etter mannlige
tester, ja, størrelse og høyde og sånn. Jeg får alltid vondt i skuldrene hvis jeg sitter ved et vanlig bord og en vanlig stol og skal jobbe. Sånn. Det går ikke an. Jeg må ha sånn justerbar stol, fordi jeg er kortere i kroppen enn det som er standarden. Jeg har nylig gått ut og fortalt at jeg har ADHD, og det er en ting som jeg måtte finne ut av selv, for det var ikke noe som jenter hadde, og det er fortsatt ikke noe som jenter har. Mm. Det er en gutteting. Alle utredningsinstrumentene er laget etter gutter og deres utfordringer, sånn at jentene får ikke diagnosene. Det er like mange voksne menn og kvinner som bruker ADHD-medisin, men det er bare halvparten jenter som gutter som har diagnosene da, som barn. Så det tenker jeg betyr bare at de ikke blir oppdaget før de blir voksen. Mm. Flere helseting eller flere andre ting som... Gatenavn er jo etter menn. Jeg tror det var 90% av gatenavnene i Bergen som var etter menn. Jeg tror nå har det bestemt at... Ny lov, ja. Skal være damenavn som blir nye gatenavn. Jeg tror det er 90% av omsetningen. Nå er jeg litt usikker på tallet her, men mannlige kunstnere tjener allermest, altså tjener mye mer enn kvinnelige kunstnere. Da. Mm. Det er sikkert mange flere kvinnelige kunstnere, men det er mennene som tjener pengene på det, for det er også mennene som har pengene til å kjøpe kunsten og samle den, ikke sant? Og da gjør man det etter dem som ligner mest på seg selv, tenker jeg. Da. Ja. God liste. Takk. Biografier, også 7 av 10 ja. Menn. Mm. Statuer. Ja. Ja. Kvinnelige statuer har vel ikke klær, stort sett. Nei. Ja, men det er sånn. Ja. Ikke sant? Ja. Jeg har tenkt selv på landbruksmaskiner. Ikke at jeg gjør det så veldig ofte, men familien har et småbruk. Mm. Der er det en sånn tohjuling til å slå jordet. Det kan jo hende at det bare er mine byhender som ikke klarer den maskinen. Men hendene mine er rett og slett for små for å klare å holde inn gassen og løfte opp samtidig. Ja, det kan tenke meg. Og så har jeg også lurt på i det siste, er iPhone litt for stor? Ja, den store er alt for stor. Ja, jeg måtte få med en sånn liten. Men jeg har også tenkt på om små damefingre egentlig er for små til disse iPhone-ene. Mm. Mister den hele tiden. Mm. Ja. Det er mange eksempler. Ja, ja. Jeg tenker Julie kan stille neste anonyme spørsmål, men så vil jeg først bare sette ordet over til Fredrik. Ja, jeg skal foreslå at vi stenger tallista om 3 minutter, altså 19.17. Det er fortsatt mulig å melde seg til tallista før det. Er det noen innvending mot det? Hvis ikke, så ber jeg storsalen godkjenne ved en kort akklamasjon. Tusen takk, det var det. Da er ordet ditt igjen, Julie. Under pandemien så har det jo vært sånn at veldig mange kvinner ikke har fått mulighet til å ta med partneren under fødsel. Tror dere at det hadde vært ført en annen politikk på akkurat det, dersom det var mannen som sto for fødsel? Har du noen tanker der, Kristine? Ja, godt spørsmål. Kan jo tenkes det. Ja, jeg kom akkurat til å tenke på noe at det har jo ikke vært, altså ved dødsfall og sykeleie og sånn, så har jo ikke noen fått komme inn heller. Nei. Og det er jo minst like grusomt sikkert å ikke få ta farvel med folk når de dør. Ja. Og det er ikke kjønnsbasert. Nei. Og så har jeg faktisk også lært i dette skrivearbeidet at det har jo også allerede vært restriksjoner på muligheten til å ha med partner på hele fødsel på barselavdelingen. For eksempel hvis kvinner blir satt i gang, at fødselen blir satt i gang, så må partner hjem. Da kan ikke partner være der ute ved besøkstiden. Så det har allerede vært egentlig begrensninger på dette lenge. Ja. Så det er bare noen av det har blitt kanskje enda mer ekstremt at det har blitt opplyst? Ja, det har i hvert fall blitt rettet mer fokus på det. Mm. Mm. Så det har allerede vært dårlig tilbud fra før. Altså, nå er det like før jeg skriver min fødselshistorie offentlig. Også. Det er det desidert verste jeg noen gang har vært med på. Er det? Ja, ja. Men jeg har liksom tenkt at det er litt for å ikke skremme hele verden fra å få barn. Altså. Mm. Det jeg ikke har sagt noe. Ja. Ja, det var jeg ville dø, liksom. Og barselopprøret, de historiene de har samlet på sine nettsider, det...
Jeg vil anbefale folk å gå inn og kikke på Barselopprøret sine sider og sin Instagram-konto, egentlig. Norge burde klare bedre enn det der, tenker jeg. Så definitivt. Mm. Det er skremmende hvor mange grusomme historier som kommer inn. Ja. Ja. Jeg greier meg til å få være på sykehuset i 4 dager eller noe sånt, da. Hvis man skulle ha dratt hjem etter 2, kanskje. Mm. Men det var på ingen måte klar for. Og nå skal jo folk ut samme dag, liksom. Ja, ja de kutter ned på liggetida etter... etter fødsel, og ammeveiledning ikke godt nok. Det er begrenset hvor mye man kan ha med partner, eller valg av en annen støtteperson. Og så under pandemien så er det sånne ting som også hjemmebesøk har jo i noen tilfeller blitt utsatt og avlyst. Barselgrupper har jo ikke kunnet settes i gang. Også ammeveiledning. Mange eksempler på at det også har blitt verre under pandemien. Da. Men det var dårlig fra før. Ble det deppa? Kan vi, er det noe positivt vi kan ta opp? Ja, vi kan ta neste spørsmål. Det fra det, Charlie, men Julie leser det opp. Mer positivt spørsmål? Ja, dette spørsmålet er fra Charlie. Hvordan kan man bekjempe kvinners mangel på plass i samfunnet og målinger? Det er vel ikke realistisk å komme til en løsning i vår livstid? Kvinners plass i samfunnet? Ja. Men hvordan komme til en løsning på kvinners? Ja. Hvordan bekjempe kvinners mangel på plass i samfunnet? Ja. Ja, de sier vel at det tar 200 år hvis vi fortsetter på det her, i den farta her, var det ikke det? Mm. 200 år cirka, så da må vi bare full skjerpings på alle fronter. Ja, hva skal man gjøre? Jeg tenker jo at vi må jo engasjere oss alle sammen, da. Ja, og det er jo positivt å se at det er mer engasjement og mer ting som blir tatt fram da, i media og sånn, om endometriose, barselopprør. Ja, det er jo veldig positivt, sånn som å se hvordan altså har blitt mottatt, for eksempel. Da. Mm-hmm. At det var liksom, at så mange hadde ventet på det og heisa på det, og vi har jo rundt 9000 abonnenter nå. Og fikk jo veldig mange av dem med en gang, fordi det var liksom et behov for det, og det betyr jo da at folk er i hvert fall klar for endringer og forbedringer, tenker jeg. Og det er positivt da. Og det er jo også masse positivt som skjer, tross alt. Mm. Apropos å bli intervjuet om abortlovgivning i Latinamerika, så er det jo kjempegode nyheter fra Colombia, som har avkriminalisert abort opp til frem til uke 24, og Argentina på tampen av 2020, som... vedtok selvbestemt abort frem til 14. svangerskapsuke. Mm. Meksiko også ser ut som at løsner litt opp i sin restriktive abortlovgivning. Det skjer positive ting i Ecuador, det skjer positive ting i Chile. Masse, masse positivt. Mm. Selv om det selvfølgelig har vært store tilbakeslag på abort. Ja, for det er litt USA, deilig, og i Polen. Og... opplevelse av at det på en måte går fremover noe, ja. Men også litt sånn tilbake plutselig, men vet du noe, Kristin, om hvordan liksom, hovedtendensen er generelt? Er det liksom, positivt, eller er det litt sånn at det blir plutselig da, en periode da er litt mer positivt i verden generelt med for eksempel seksuelle rettigheter, og så går det litt tilbake igjen, og så er det en sånn jojo da, som går frem og tilbake? Jeg leste at innskrenkningen av abortloven i Polen nå, så var Polen blant, om det var det første, eller blant de første landene som innskrenker abortlovgivningen og gjør det nærmest totalforbudt etter at de har hatt en progressiv lovgivning. Mm. Så det er jo mange land som da går i retning av mer progressive abortlover. Kanskje da heller enn at det er mange som går tilbake. Så har de jo gått tilbake, sant? Ja. Og i Slovakia også er det blitt gjort forsøk på å gå tilbake. Mm. Hos oss, altså for oss som jobber med seksuelle rettigheter, så er det en avtale, et dokument som ble inngått av alle FNs medlemsland i 1994, som heter Kairo-erklæringen, eller Kairo, en handlingsplan da, som kom ut fra et sånt stort møte i FN på begynnelsen av 90-tallet. Mm. Og det står seg fortsatt som det aller mest progressive rammeverket for kvinners rettigheter, seksuelle rettigheter særlig, sammen med denne Beijing-erklæringen som kanskje noen har hørt om, som kom året etterpå. Og det er da snart 30 år siden
vi feirer liksom 25-årsjubileet for disse rett før pandemien og helt til starten av pandemien. Snart er det 30 år siden disse avtalene ble inngått. Og det har ikke skjedd noe framskritt sånn i FN-systemet. Og enighet og konsensus blant FNs medlemsland om å ta agendaen videre derifra. Mm. Og jeg blir 30 i år. Det er nesten, altså det er egentlig hele min levetid. Så har de ikke i FN blant alle verdens land klart å komme videre. Og så ser man at globale bevegelser som er imot kvinners rettigheter, skeives rettigheter, seksuelle rettigheter, de får også mer fotfeste og vinner fram. Ja. Polen er jo eksempel, Ungarn er et annet eksempel. Mm. Med transnasjonale bevegelser som aktivt går inn for å sabotere og ødelegge, også sånne forhandlinger i FN. Jeg har vært med på FN, jeg har fulgt med på FNs kvinnekommisjon de siste årene, og fikk lov anledningen til å være der en gang før pandemien. Og en fortelling jeg pleier å fortelle fra kvinnekommisjonen, var da om motstandere av abort og kvinners rettigheter. En organisasjon som heter Cities and Go. De holder til i Spania, tror jeg, men de har medlemmer fra overalt. Mm. De leide en svær buss, som de folierte med et embryo, et lite foster. Og så kjørte de rundt på Manhattan, sirklet rundt FN-bygningen med den bussen, med sånn tekst om at du kunne gå inn og signere kampanjen deres. Og så kunne man gå inn der og signere, og da kunne man velge, visst nok, om man ville sende signaturen sin direkte til hun som satt og ledet forhandlingene i FNs kvinnekommisjon. Hun var fra Kenya, og hun måtte avbryte forhandlingene og kjøpe seg en sånn burnphone, fordi hun ble så trakassert av alle de meldingene som kom inn om at til abort. Ja. Og dette her er en organisasjon og en bevegelse som er forankret i veldig, veldig mange land rundt omkring i verden, og hvor det særlig er Vatikanet og katolske land som er de som, som bidrar mest økonomisk inn til disse bevegelsene. Mm. Vi har en del spørsmål som er anonyme, som Julie skal lese opp, så vi får prøve å svare litt kort på deg, så kan vi ta en liten Julie lese opp anonyme spørsmål, bolk. Jeg leser opp alle, eller? Ja, vi må ta svaret inn i mellom. Ja. Ja. Ok. Interseksjonalitet ble nevnt som et tema for samtalen. Så spørsmålet er da, hvordan kan man snakke om kvinnehelse uten å ekskludere transpersoner? Og spesielt med tanke på transmaskuline som kan identifisere seg som menn, men samtidig også bli gravid. De har ofte et behov for gynekologisk hjelp, og blir ofte usynliggjort når det gjelder reproduktiv helse. Preventiv? Så preventiv kvinnehelse, eller? De blir ofte usynliggjort når det gjelder reproduktiv helse. Reproduktiv. Jeg hørte ikke det. Usynliggjort når det blir snakk om reproduktiv helse? Ja. Mm. Yep. Det her kan vel du en del om. jeg tenker jo at man bare er nødt til å snakke om det. Og også gi plass til transpersoner i spørsmål som handler om seksuell og reproduktiv helse. Og at, og adressere det. Mm. Enkelt og greit. Mm. Sette det på agendaen. Og... Ja. Ja. Mm. Ja, vi hadde jo... en transperson på forrige coveret vårt, og vi, når vi sier at det er et magasin som handler om kvinner, så mener vi jo, og vi gidder ikke å si det engang, men vi mener folk som identifiserer seg som kvinner. Mm. Vi har fått, vi fikk i hvert fall en mail fra noen som ikke ville abonnere lenger da, når vi hadde en transperson intervjuet og portrettert. Men det, ja, det er sånn vi forholder oss til det i hvert fall. Mm. Snakk om det. Ja, snakk om det, inkluder, inviter stemmer inn, mm. og skap trygge arenaer hvor det er mulig for transpersoner å fortelle om sine behov og sine erfaringer. Og så må vi gjøre noe med de behovene. Ja. Mm. Utfordringen for oss som magasin, som er et bredt magasin som ønsker å nå veldig mange, er jo at vi aldri kan ha ting som er ekstremt smalt. Nei. Så det er veldig ofte liksom, mine ideer ikke når frem hos redaksjonssjefen, fordi
det blir for smalt, sant? Det må gjelde mange nok til at det skal være verdt å lese et helt magasin for mange nok. Ja. Mm. Så det blir jo, det er jo veldig få av det gjelder i Norge sikkert da, akkurat det spørsmålet, men det er jo likevel viktig. Ja. Mm. Jeg tror vi tar neste spørsmål, Julia, som også er anonymt. Ja. Det nærmer seg 8. mars. Hvordan parole har dere tenkt til å gå under? Det er to spørsmål da. Og i tillegg, hvert år så klarer jo noen å bruke denne dagen til å poengtere at menns rettigheter faktisk også er viktig. Kort og enkelt, hva svarer dere da? Ja. Så hvilken parole? Jeg kan begynne. Jeg har ikke bestemt meg for parole. Jeg har faktisk ikke engang suttet meg inn i hva de ulike er. Vi skal lansere egen podcast den morgenen. Så det er mer enn nok med å lage podcast-episoder om sånne viktige ting som har med kvinneliv å gjøre. Mm. Og det andre spørsmålet var, ja, men ja. Mm. Det er jo, feminisme handler jo om at vi er like mye verdt, alle sammen. Og selvfølgelig har menn masse utfordringer, har en sønn selv, og da er det enda lettere å liksom, sette seg inn i hvordan det er å være gutt og mann etter hvert. Og jeg tenker det at det er jo patriarkatet sin feil at en del gutter og menn har det feilt også. Mm. Så det er desto viktigere. Det er, liksom, det er problemer for alle sammen når det ikke er likestilling og likeverd. Mm. Få dem til å være med oss og se at dette her er en felles kamp mot patriarkatet som undertrykker oss alle på ulike måter. Og inviterer mannfolka med i toget, tenker jeg. Ja. Jeg skal gå under parolen som heter seksuelle rettigheter og menneskerettigheter. Mm. Det er en bra og inkluderende parole. Mm. Det er en av hovedparolene i 8. mars-toget i Oslo. Så jeg har også vurdert å gå under parolen om å fjerne abortnemndene. Mm. Men den gikk jeg bak i fjor, så da kan jeg ta seksuelle rettigheter og menneskerettigheter i år. Ja. Ja. Vi skal også gå med studentersamfunnet, og da er jo det selvfølgelig alle her velkommen til å gå sammen med oss. Vi har heller enda ikke bestemt oss for hva parole vi skal gå bak, men da vil det nok komme informasjon om. Mm. Og når vi er i Trondheim her, så tenker jeg det er kanskje på tide vi flytter den kvinnedagen til litt hyggeligere vær, er det ikke det? Ja. Det er ikke dårlig gjort at vi må ha det i mars, liksom. Mm. Ja. Sigrid Bonde Tusvik bruker å si det, derfor feminister er så sint. Ja. Men vi må ikke glemme at det finnes en internasjonal mannsdag, jeg tror det er 19. november. Den var jeg og feiret, var på ting og så på ting og hørte på ting, og det synes jeg er fint at man begynner å lage mer markeringer på den. Mm. Og da tar vi neste anonyme spørsmål, lest opp ved Julie. Ja. Hvordan ville dere prøvd å overbevise menn til å bidra for kvinners saker, eller i det minste se det andre perspektivet. Spesielt i voldtektssaker, når menn bevarer vennskap med folk som voldtar og trakasserer. Hva råd dere? Jeg har en innledningsting jeg bruker å si jeg har skrevet en gang, at hvis du er mann og ikke klarer å sette deg inn i hvordan det er å bli voldtatt, for du tenker at det kanskje er å ha ufrivillig sex, og så kan du tenke at det kan være digg eller noe sånt, jeg tror kanskje mange tenker det, at du kan heller tenke deg at du blir voldtatt av en mann. Om du da kan forstå det bedre, kanskje? Mm. Jeg tenker jo at dette her er noe som vi må snakke med alle om fra, altså hvis jeg ser på dette, ikke noen i et møte med en enkelt mann som du skal overtale, men bare for å løfte det til liksom samfunnsstrukturen, så tenker jeg at det er noe vi må snakke med barn og unge om, og gutter og menn, fra ung alder. Mm. Og at det er et problem at undervisning om sex, om grenser, om samtykke, om kropp er alt for dårlig. Ja. Og det får store konsekvenser. Og at vi som samfunn er nødt til å i mye større grad prioritere den type undervisning i skolen og helt fra barnehagealder. Mm. Ja. Sånn som spørsmålstilleren sa det, så hørtes det ut som altså, vennene som fortsetter å holde kontakt, og sånn, at de kanskje ikke forstår hvor ille det er, da. Det er en følelse jeg også sitter med, at samfunnet ikke synes det er så farlig. Er det så farlig?
Ja, hvordan er det, ja. Er det så ille egentlig? Så det, at det må snakkes mer om, ikke bare at man ikke skal gjøre det, men hvorfor er det så viktig å ikke gå over grensene til folk? Mm. Og det tror jeg ikke vi forstår nok om i det hele tatt. Nei. Det må det snakkes mer om. Mm. Vi har fortsatt to spørsmål igjen, som er anonyme, som Julia leser. Yes. Hva tenker dere om at mannsdominerte yrker søk med teksten «Kvinner er positivt» i utlyserteksten? Synes dere at dette skal skilles på? Gjelder også andre veien hvor kvinner dominerer som i helsefag? Ja, man må jo gjøre noe for å prøve å jevne ut og sånn, men jeg tror det trengs mye mer enn å skrive det i annonsen da. Mm. Ja. Jeg tror vi i Sex og politikk har skrevet at vi ofte ønsker oss mannlige søkere og ikke-binære søkere, og folk som kan skrive nynorsk. Det har vært våre rekrutteringsbehov. Men det er jo helt sant som du sier. Altså, jeg tenker at det at en arbeidsplass er klar over at her må vi gjøre noe for å jevne ut kjønnsforskjellene, det er kjempeviktig, men det holder liksom ikke å skrive det i en søknadstekst. Nei. Det må veldig mye mer aktivt rekrutteres enn ja. Som så. Mm. Men jeg tenker ikke at det er noe gærent i at man aktivt oppfordrer det ene eller det andre kjønnet til å søke. Det er kjempeviktig med kjønnsmangfold alle veier. Litt som kjønnspoeng på studier også, at det er til en positiv særbehandling til et formål om mer kjønnsbalanse er oppnådd. Mm. Og vi hadde jo nylig en utlysning, og da gikk vi runda på det der, hvordan vi kunne gjøre det, fordi vi hadde jo jeg kan si vi ville gjerne hatt en mann, men da måtte vi ha det kaller på kontoret, så jeg vet ikke. Men det har kanskje vært bra for oss med litt balanse, og så hadde det vært veldig bra for oss med noen med litt mindre norsk bakgrunn enn jeg har, for eksempel. Da, for det er mange av oss som har veldig, veldig norsk bakgrunn. Mm. Så det er noe, det er en ting som vi absolutt ikke er gode nok på. Vi har egentlig bare litt variasjon i styret vårt. Men vi er jo veldig få, da. Vi er bare fire årsverk, så... Jeg tror vi tar siste spørsmål. Hva tenker dere om praksisen med kjønnskvotering? Er det riktig å basere inntak på kjønn over ferdigheter? Ja, det er litt det vi snakket om. Ja, det må til noen ganger, tror jeg. Mm. Jeg tror også det. Hvis vi skal ha kjønnsbalanse i yrker, for eksempel sånn som sykepleie, da, det er kjempeviktig at at det er mangfoldig gruppe av sykepleiere, av leger, av psykologer, alle som er der ute og møter mennesker, trenger å møte forskjellige typer folk. Mm. Det er kjempeviktig. Og, så jeg tenker at om det er da, om det da må kvoteres. Ja, og tenk så bra det har vært å være sykepleier hvis det var et manneyrke da. Det har sikkert tjent kjempegodt og ikke hatt noen problemer med sånn skiftarbeid og deltid og midlertidige stillinger. Og, Ja, det har vært noe. Ja. Det har vært dyrt for Norge, da. Ja, og helt til slutt så lurer jeg på, er det noe dere tenker, liksom helt konkrete ting vi kan gjøre, og som folk i salen og som hører på, kan gjøre for et mer likestilt samfunn, der kvinnen ikke nødvendigvis er nedprioritet, eller andre minoriteter også? Mm, damene og jentene må begynne å heve stemmen mer. Enten det er gjennom jobben å uttale seg om ting, eller om det er bare å ut med meningene sine helt privat, og tenke på at ingen dør. Jeg vil si engasjer dere. Enten om det er å melde seg inn i en organisasjon. Man kan bli medlem av Sex og politikk. Man kan bli medlem av ungdomsorganisasjonen til Sex og politikk, som heter SNU, som jeg vet også har lokallag i Trondheim. Abonner på Altså. Abonner på Feministisk tidsskrift. Engasjer et politisk parti. Studer kjønnsstudier. Det er mange ting man kan gjøre. Og så vil jeg også nevne på tampen også situasjonen, altså krigen i Europa. Jeg har jo snakket nå om kvinners rettigheter i krise. Situasjonen i Ukraina akkurat nå er en katastrofe. Mm. Og erfaringen fra krig, fra flyktningleirer, fra klimakrise, fra pandemi, er at kvinner får det verre. Sett de der bildene med kvinner nå som føder på de T-banestasjonene. Det er altså så grusomt. Så følg med og engasjer dere for hvordan
Vi har også nå laget liste på jobb over organisasjoner man kan støtte økonomisk, da, som jobber for kvinners rettigheter i krigen i Ukraina. Mm. Så følg med på det og engasjere deg. Ja, veldig bra. Og så tenker jeg en ting som jeg også savner mer mannlige feminister som er uttalt, sånn som Kaveh Rashidi var veldig nylig ute og har tatt ordet for flere ting innenfor feminismefeltet, og det er så sjelden at man ser. Mm. Og det er sikkert gode grunner til det. Kanskje man føler at man ikke har rett å mene noe på det feltet, men jeg savner det i hvert fall veldig og blir veldig glad når jeg ser mannlige feminister som veldig uttalt, enten det er offentlig eller at det er på fest da, at man liksom hever stemmen og tør å si hva man mener. Ja, jeg tror det må bli siste ord, og da du, Kristine, sa om krigen i Ukraina, det blir et fin overgang til neste punkt på agendaen, men først så vil jeg at vi gjør Ida og Kristine en varm applaus. Tusen takk til dere. Tusen takk til Sunnaas Sofapraten og til innlederne. Det stemmer at det fortsetter her nå. Vi skal ha behandling av et resolusjonsforslag om krigen i Ukraina. I det så er vi avhengig av ikke bare flertall, men et visst antall avgitte stemmer for at det skal gå igjennom. Så jeg håper derfor folk er med på den siste biten nå for å avgi om og stemme over hvorvidt vi kan støtte det ukrainske folket fra samfunnet. I resolusjoner så vedtar altså medlemmer av samfunnet hva samfunnet står for i ulike saker, og i etterkant av resolusjoner så er det styret primært som sørger for at resolusjoner da informeres om og tas med videre i naturlig forum. Det ble nevnt introduksjonsvis at vi hadde noe forrige uke. I etterkant av det så var det jo synliggjøring primært kanskje, eller det var jo ikke bare det. Vi har mye lys rundt på samfunnet, vi hadde over banner over på taket, altså på Gesimsen. Og så hadde vi en del pressesaker, både alene og sammen med NTNU, og så hadde vi også en utbetaling til Røde Kors i etterkant av det. Det var jo da ble lagt frem på torsdagen før samfunnsmøtet, altså dagen krigen brøt ut. Og da var det ikke så greit å si kanskje hvordan dette kom til å utvikle seg, og den var allerede litt utdatert da den kom. Derfor ønsker vi å oppdatere dette resolusjonsforslaget, så det er mer relevant i dag. Med det som utgangspunkt kan Edgar Aksel Tamberg få legge frem resolusjonsforslaget. Sånn, ja. Yep. Er det du, Storsal? Jeg er Edgar, og jeg er medlem. Fredrik var inne på det, at det kom jo fra talerstolen forrige lørdag, at situasjonen beveget seg såpass raskt at man burde ha en ny og enda mer spisset resolusjon til dette møtet. Og jeg skal presentere resolusjonslaget og så gi litt bakgrunnsinfo. De siste dagene så har Europa og verden egentlig da, sett på det som har skjedd i Ukraina i sjokk. Og det har blitt meldt ganske mange sanksjoner, både fra enkeltland og fra EU og FN, andre fellesorganisasjoner. En gjennomgående rød tråd da, er jo at Norge ganske lenge var tilbakeholdende og passive i sanksjonene sine. Vi startet med å si at vi stiller oss bak sanksjonene fra EU, uten å innføre egentlig noen nye tiltak selv. Og så har vi da etter hvert godtatt å stenge luftrom, at norske våpen kan videreselges, og nå, veldig nylig, har vi vel donert 2000 panservernvåpen. Oljefondet har meldt seg ut av Russland, men norske banker har enda ikke gått ut, og de har hverken frosset handel eller enkeltpersoners investeringer, utenom de offisielle linjene EU har lagt. Og de tiltakene Norge innfører, de kommer liksom på plass etter hvert, men aldri før Sverige, Danmark, Finland, Tyskland, ja, eller Litauen da, som er en av Russlands nærmeste naboer. Alle de har gjort det før oss. Og det her, i våre øyne, det er ikke en situasjon i noe gråzone. Det er en ganske tydelig linje på hva som er rett og galt. Og når Norge som stat nøler med å gi sanksjoner, altså før til og med Finland, som deler halve landegrensen sin med Russland, gjør det, så er det
feigt, kanskje litt kleint til og med, synes jeg. Vi ønsker at handlingene fra russiske myndigheter ikke bare ender I at liksom ambassadøren får en streng finger av Anniken Huitfeldt, men at Norge liksom har selvstendige sanksjoner som faktisk har en fysisk og på en måte følbar effekt. Så hvis jeg kan få opp forslaget på skjerm, så lyder det som følger. Studentsamfunnet samlet til møte I Storsalen 5.3.2022 mener at den norske regjering skal være mer proaktive I arbeidet med sanksjoner mot den russiske og hviterussiske regjering I forbindelse med den pågående invasjonen og krigen I Ukraina. Det ønskes at selvstendige tiltak og bidrag fra norske myndigheter, uavhengig av EU sine, skal være kraftigere og komme tidligere. Og I tillegg så krever vi at Norge som stat skal ha et tydelig og uavhengig standpunkt, hvor handlingene som undergraver Ukraina sin suverenitet og demokrati I seg selv kraftig fordømmes og aktivt motarbeides. Så dette da forslag fra styret med innspill fra Nina Salvesen etter forrige lørdag sitt møte. Så det et samarbeid mellom oss og henne, da, kan man si. Dersom det ytringer, spørsmål, kommentarer på dette forslaget, så det bare å komme opp til talerstolen. Det ser ikke ut som det noen. Da det jo å stemme, og vi skal gjennomføre dette her. Og først av alt så ønsker jeg å spørre om det noen som ønsker skriftlig votering. Slik synes altså ikke. Og da kommer vi til å ha avstemning ved at man rekker opp det røde medlemskortet, da, altså medlemmer på studentsamfunnet som har mulighet til å stemme ved valget. Du kan kun stemme én gang, og du vil få mulighet til å stemme for, imot eller blankt. Det bare alminnelig flertall og minst 100 stemmer.
er eventuelt. Er det her noen ytringer? Jeg ser det litt bevegelse, så ja, den skulle dit. Da vent. Hallo, det jeg som Arne Sund. Jeg har bedt VK om å ta opp noe. Perfekt. Jeg har tenkt å komme med litt kritikk i dag. Ikke av møte, men av finansstyret. Og det ment veldig vennlig, så det ikke, jeg har ikke tenkt å lage en stor sak. Men i samfunnets lover så er det regulert egentlig ganske strengt hvordan finansstyret skal føre sin saksorden, hvordan de har møter, basically. Der står det både at de skal ha møter, og hvordan de skal protokollføre møtene sine. Og jeg leser da fra samfunnets lover. Protokollen skal offentliggjøres så snart som mulig, og senest en uke etter møtet avholdt. For de som ikke vet det, så har finansstyret cirka ett møte i måneden. Og hvis man da ser til høyre screenshot her, så er det der finansstyret vanligvis legger ut sine protokoller, eller referater som de omtaler det som. Og der ser vi at finansstyret har ikke lagt ut en protokoll siden 9. desember. Så vil si at møtet de hadde i januar og februar, finnes det da ikke noe offentlig protokoll for. Som dumt, synes jeg, og da mot samfunnets lover. Hvorfor dette særlig viktig akkurat nå, og hvorfor tar jeg det opp? Det fordi at finansstyret i disse dager har tatt på seg veldig, veldig mye risiko på samfunnets vegne med å sette i gang den nybyggsprosessen. Og det viktig at vi som vanlige medlemmer har innsikt i hva finansstyret holder på med, hva de diskuterer og hva de vet her. Så jeg ber egentlig finansstyret om å legge ut protokollene sine, og så ber jeg rådet også egentlig å følge opp at finansstyret følger samfunnets lover. Tusen takk. Ja, takk for tilbakemeldingen. Det skal vi følge opp. Ja, det bare å fortsette. God aften, peniseigere og penisbrukere. Noise Profet leder det da til Noise Utgaffe. Men først vil jeg klage på det sterkeste på ankledning til styret. Ikke en satans blaser engang. Hva fanden slags slabbedasker har vært opprett dere lømler? Nå vel, videre til opplesning. Ny profet. Nå har for denne rundes alt talt, og etter en gang har vi valgt Noise Profeter, nemlig oss selv. Vi har konsultert de høyere instanser, redaktøranmerkning, herrem, og fått høre at valget ble utført etter alle Kremls føringer. Profeten har også blitt valgt til samfunnets leder og ukesjef. Men Noise samfunnsleders representant har også blitt valgt. Jonas Skjeie vår fremtidig Noyes representant av samfunnet, og har allerede godtatt å takke profeten for deres fremragende valgkampanje. Herr Skjeie har allerede engasjert seg i å holde gode forhold med fremtidig ukestyret. De verre har Noyes ukestyre bare tatt opp kvinner. Profeten beklager på det sterkeste. Vi kjemper tatt for likestilling. Dessverre ble der likestilling i stedet for. Festmøte Nøgen. Det har vært lørdagsmøte med tema Nøgen. Godt oppmøte fra Kandisnes utslitte kuser. Pirums urørte pene-peniser. Dog var det dessverre labert oppmøte fra teateret i studentersamskipnaden. Tis. Strindens legges ned. Efter brakvalg for Noyes samfunnsleder legges nu Strindens promenadekonsert nu ned grunnet ukristelige øvingstider. Og et dybdykk blant medlemsmassen. Skamløs oppførsel observert på samfunnet. Seksuell kongress utenfor ekteskap observert og deltatt i på huset.
Styret bærer mye skuld, men vil gjerne takke singelstyret for egen innsats med å unngå dette. Heldigvis spiller mesteparten av styret enarmet banditt på jobb og fritid. Dessverre har en unavngitt nuværende samfunneleder blitt fersket i seksuelt samkvem med en unavngitt profet og må nå gå av. Hans treghet, sen igjen! Nok en gang kommer hans treghet for sent til ordenspromosjon av den trege patron. Bildet skulle være inkludert, men hans treghet var for sent. Og nå den aller viktigste sak. Barsjefer i harnisk, profetens favoritt trykkslafe, Tollef, har vært blacket sin siste side. Om to uker blir han befalt gjenoppstatt av frelseren Tormod. Og jeg grunnet mangel på... skifter nå profeten Dunkelbyr navn, og hans nøys navn nå Mohammed. Bildet vel inkludert, men det ble sensurert. Ups. Takk for meg. Ja, da det punkt 13 som kritikk. Nei, 12 det. Kritikk av møte. Det her noen uttrykk? Det ser ikke ut til å være. Da vil jeg bare si at vi altså i ferd med å runde her. Men jeg må si tusen takk til Deliesen Kåker og Kristine Bjartnes. Jeg må si takk til Candice og Edgar som la frem resolusjonsforslaget også. Tusen takk til Forsterkerkomiteen, til Regi, Videokomiteen, Lørdagskomiteen, Café- og serveringsgjengen, Fotogjengen, Markedsføringsgjengen og Samfunnets debattkomite. Tusen takk til rådet, og ikke minst tusen takk til alle dere i salen, de som stilte spørsmål, og dere som fulgte med på stream. Vi ferdige, men 23.59 så det gratis konsert på Knaus. Det storsalskaraoke her ved midnatt også. Ja, det blir dritfett. Som sagt, så det i uka som kommer kvinneuka, og det mulig å finne programmet på dette på nett. Det også teateroppsetninger med Rom Rives. Onsdagsdebatt er Norge et patriarkat, og neste uke så møtes vi her på samfunnsmøtet om legemiddelindustrien. Møtet hevet. Should run, but I was.